Og det er da på jobben, kan man vel si. Her er ute på Lesil. Kom en liten åtsby eller noen regnby. Vi gikk jo fra det var nesten. Det var, skal jeg si at det låter kanskje bedre 12-13 når det kom noen leste 20 meter pluss. Nu väntar vi lite här alltså. Vi snakker igjen om det for noen år siden. Det var jo. Her er Linnea. Hei, hei.